Vi fortsätter. Och då kommer hon nu har vi bara en minut eller något sånt. Alltså, vi ska inte hålla på så länge här eller? Det håller med Rigmor så cirka ett minut. Det är ett minut. Fick du det? Dröjt ett minut. Dröjt till ett. Dröjt. Dröjt. Drygt. Drygt ett minut. Drygt, dröjt. Drygt. Tre sekunder. Välkommen till Kongstenshallen den här soliga sommardagen 14 juli. Och som en liten kuriosa kan vi väl påminna oss allesammans att det är kronprinsessan Victoria sin debutdag i Sverige. Det kan vi minna alla våra svenska seare om, för vi vet att vi har många från Sverige också som ser på oss. Och till alla norrmän, jag hoppas att ni kosar och den här vackra sommardagen. Landet långt, jag har inte sett på värmeldingen, men jag hoppas att det är lika fint som här i Fredrikstad. Då ska vi strax bege oss in i hallen och idag är det ingen mindre än
Eivind Arnevåg som är daglig ledare för oss och som ska ta oss med in i Guds ord. Så jag säger bara välkommen och låt oss vara med i sang och i lovsang helt från begynnelsen. Gud välsigne dock, jag har en riktigt god stund. Dödens makt är han underlagt. Han blev upprest i Levi, säger pris hans namn. Namn över alla namn är Jesu. Tillbe han, sången stiger i all evighet. Majestät, led i härlighet. Hans namn strålar som tusen soler. Sitter någon vid Guds högre hand. Han är centrum av himlens toner. Pris hans namn. Namnet över alla namn är Jesus. Och tillbe han. Sången stiger i all evighet. Jesus, vi priser dig för att vi kan fortsätta att lyfta vårt hjärte och vår lovsang och vår tanke och vårt fokus till dig. Tack Jesus för ditt närvaro. Tack för ditt helige närvaro så vi får låta att känna dessa dagarna. Och tack för att du är här nu. Och tack för att vi får låta till att komma till dig, du som bor i det höga och det helige. Men också hos den som har knust och nedböjd jorden. Och du vill väcka dig nedböjde sånt till liv och göra det knustes hjärta levande. Och så vill du vara hos alla oss som allerede har känt ditt närvaro och blivit mött av dig. Och så vill du fortsätta din gärning i oss denna dagen. Så ber vi att allt Herre ska få ske till din ära. Vi ber om välsignelse över denna dagen, över var enkelt oss här. Och alla barn här som mötes, alla tenåringar.
Vi ber om din beskyttelse ved ditt blod, Jesus. Og vi ber om at du skal få lov til å gjøre hva du vil i hver enkelt av oss. Vi innvier denne dagen til deg i Jesu navn. Og vi fortsetter å tilbe deg.
Hjertelig velkommen til formiddagsmøte. Vi er bare midt i konferansen. Rundt midnatt så runder vi halvveis i konferansen. Og mange av oss føler at vi har vært her lenge og fått mye. Har du fått noe i løpet av denne tida? Ja! Ja, så bra. Og jeg håper dere har det bra, og nå når sola skinner og sånn, så slipper vi å bli våte også. Så det er også veldig fint. Hjertelig velkommen denne formiddagen, og hjertelig velkommen til dere som er nye nå i løpet av helga. Det er fint å se dere også. Og så har vi fortsatt veldig mye godt igjen fra Gud, som vi skal få lov til å ta imot. Og jeg håper dere er klare til å ta imot det Gud har for oss videre denne dagen og dagene fremover. I går så hadde vi en helt spesiell dag. Det var på mange måter litt sånn det samme tema som gikk igjen som den første dagen på onsdagen. Guds kjærlighet på formiddagen, og Guds frykt og hellighet på kvelden. Og som Inga Birgitte sa i går kveld, så er det de to beina vi trenger å stå på. Guds kjærlighet, vi trenger den, vi trenger å kjenne den, erfare den, leve i den, og Guds frykten. Og vi kjente at vi var på hellig grunn i går kveld, gjorde vi ikke det? Mange av oss lå på kne og kjente at det her var Gud til stede. Vi trengte bare å være innenfor han, innvi oss til han. Og kanskje er det noen som følte at de trengte enda mer tid, så finn en tid i løpet av stevnet hvor du kan være alene. Bare være der innenfor Gud og innvi deg videre til han. Være i dette hellige nærværet hos han. Og så fikk vi noen budskap i går, og det er alltid veldig spennende. Vi er en av de få arenaene egentlig hvor vi slipper budskap fram. Ofte så er møtene så regissert, både i menigheter og i smågrupper og sånn, at vi gir ikke rom for det. Og så er vi i en læringsfase, og vi tror kanskje at vi skulle ha litt mer tydning på det ene budskapet som kom. Og vi har fått noe i etterkant som jeg har lyst til å lese. Og som vi tror er på en måte tydningen av dette budskapet. Og det er hentet fra Jesaja 42, vers 6 og videre. Jeg, Herren, har kalt deg i rettferd og grepet din hånd. Jeg har formet deg og gjort deg til en pakt for folket, til et lys for folkeslagene, for å åpne blindes øyne og føre fanger ut av fengselet, dem som sitter i mørket ut av fangehullet. Jeg er Herren, dette er mitt navn. Min ære gir jeg ikke til andre, min lovsang ikke til gudebilder. De første ting, se, de har kommet, nå forteller jeg noe nytt. Før det spirer fram, får du høre om det. Og det er på mange måter også i tråd med det vi hørte i går, om å ha ærefrykt for Herren, stå innenfor den hellige Gud, og der også få lov til å erfare hans mektige gjerninger iblant oss. Det lengter vi etter å få lov til å stå i. Og vi ønsker å slippe nådegavene til her på Oase. Og det er litt sånn dristig, for det er ikke så mange arenaer nå for tiden at folk får øvd seg. Men vi prøver, og så gjør vi så godt vi kan, og så ser vi hva Gud gjør gjennom dette. Så vi har senket et skuldre på det, og så slipper vi til det vi tror er fra Gud her fremme. Litt grann informasjon om dagen videre. Altså hvis du får noe fra Gud, enten midt i møte eller etter møte eller noe sånt, så kom med det. Og det er folk som sitter bak i salen og som tar imot dette, og så bringer vi det fram de som har noe som de tror skal fram. I dag så må dere bare følge med på appen på telefonen, på det som skjer utover dagen. Det er flere seminarer. Men jeg har bare lyst til å stanse ved det ene med Petra, de som skal ha konsert i kveld. Kanskje de fremste kristenrockerne gjennom tidene, de har vi privilegiet å ha her på konsert i kveld, 9:30 her på hovedscenen. Da blir det mye folk, men de skal først ha et seminar 13:30, så velkommen også til det. Men ellers så følger dere med på det som skjer. Vi er utrolig takknemlige for alle de som er med og gjør dette oasestevnet mulig. Og det gjelder også blant annet lovsangsteamet vårt. Og vi har hatt Annette med team nå i sving på to møter, og dette er det tredje og det siste dere skal ha. Men du må presentere folkene dine, og så gir vi dem en skikkelig applaus og takke for at de er med og løfter oss innenfor Guds trone.
Tusen takk. I dag så kjente jeg meg så utrolig takknemlig for det fantastiske teamet jeg har med meg. Våkna opp helt uten stemme. Og så begynte jeg å tenke, og så kom den strofa til meg. I'll give you more than a song, sang du i går, tenkte jeg. Og så tenkte jeg, hva gjør man når man skal lovsynge og tilbe, ikke man har stemme? Det jo ikke det det handler om. Jeg kjente inni meg at det handler om et hjerte mitt. Og så har jeg da den gjengen her med meg. Og jeg ble så utrolig takknemlig for både, det å gi tilbedelse, det jo fra et hjerte som fullt av takk. Men det også, takknemligheten går også ut til de som støtter oss, de som står rundt oss. Det alltid noen som står rundt oss. Alle de som kommer med oppmuntringer og som sitter og ber. I går så kommer det en serviett hvor det står, vi har spesielt fått i oppdrag å be for dere under møtet. Og det kjennes som det så godt. Det så godt å stå sammen. Og der så vil jeg så gjerne presentere disse nydelige menneskene jeg har med meg, som bare støtter meg og som virkelig tryggheten min her fremme. Og jeg vil begynne her med bak i bandet, med fantastiske Kalle Grimmark fra Sverige. Han en rågitarrist. Han gitarrist i bandet Narnia. Det et litt mer sånn heavy. Det ikke sikkert det så mange her som hører på sånn musikk, men kanskje dere skal søke det på Spotify. Tusen takk for at du med, Kalle. Du kan klappe til slutt. Ja, ok. Kalle Grimmark. Og så en fantastisk trommerslager, Stian Krog. Du helt rå. Ja, klapp. De fortjener virkelig noen sekunders applaus hver en. Lars Martin Torp, fantastisk på bass der. Dette her utrolig topp musikere, altså, som jeg føler meg så, så trygg og takknemlig for å ha med. Og så det min egen mann, Arild Mortensen. Ja, det jo tryggheten selv, da. Altså, uten Arild så står jeg ikke her. Og så til slutt, disse to vidunderlige menneskene her. Og jeg kan ikke få sagt nok. Og jeg blir rørt når jeg tenker på det. Og jeg sier det. Jeg så glad i dere. Og vi har levd liv sammen. Og det noe med det å stå her og lede lovsang med mennesker som du har gått gjennom kamper med. Og som du har levd med i mange år. Vi har en veldig lang historie sammen. Og det å løfte hendene sammen og tilbe ham, det så stort når man har sett hva Gud har gjort i så mange år. Og i de siste to årene, Ole Petter, og så gå sammen med deg, med alt det som du har vært igjennom. Noen av dere kjenner Ole Petter Olsen, og det han har vært igjennom, og han har delt det på TV. Og jeg så takknemlig for at du står her i dag. Det en... Og det virkelig, virkelig Guds under at Ole Petter Olsen står her i dag. Det skal dere vite. Og takk, Eileen, kjære Eileen Roen, min beste venninne fra helt vi var ungdommer. Så. Og da må dere reise dere og hjelpe meg og oss. Nå har jeg overlatt mye av sangen til disse nydelige låsangslederne. Vi leder faktisk låsang i samme menighet. Det jo stort i seg selv. Men deg være ære dere. Vi kjører på. Dere kan den. Vi løfter taket sammen. Trenger ikke å synge så mye jeg, så ja, kom igjen, vær så god. Yeah.
til din ære. Kom, la oss tilbe. Han är vårt hopp som vill bestå.
Tack Herre för att du är här. Och du är vår Gud. Du är majestät. Amen. Är det inte härligt att få låta vara i en församling där människor hänger sig till Gud? Och du får låta känna att du lyftes med det. Jag syns det är så gott att vara på Oas. Jag tränger det, inte minst med tanke på att jag får låta vara utan att sätta bremsarna på eller ha på försiktighet, men bara hänga mig öppen till Gud. I gamla salmer och i de nyaste lovsanger med alla typer av instrumenter. Jag har alltid varit svag för en god sologitar, helt från jag hörte Jimi Hendrix på slutet av 60-talet. Och det var jättebra detta här. Tusen tack. Och vi ska få tillbe med alla möjliga instrumenter, till och med klingande bäckener som har en lite speciell betydning för sjuksköterskorna. Så allt ska vi få låta och bruka till att ära Gud med. Men jag mätte med mig här. Det har du. Ja, du ska säga något. Ja, vet du, jag satt och tänkte på det 21 år sedan kom jag in i ledarskapet. Då var Trond ledare av ledarskapet. Och så har jag varit ute lite och så kommit in igen. Och så är det lite med ledarskapet. Vi är någon som kommer in och någon som går. Och så är det någon som på en måte bara blir sittande i lång tid. Jag har varit ute, ja, då. Ja, men jag är ute lite och så kommer vi in igen. Men vi är en liten gäng som mötes jämnlig i löpet av året. Och jag har gärna lyst att ha dig upp här på scenen. Så där kan få se på dig. Och så satt jag, det är ofta sånt du kommer på ting underveis, så tänkte jag, nu skulle vi ju ha staben här också, men jag ska ta och säga lite om staben som Oas har. Det är daglig ledare Eivind Arnevåg, som dere känner, många av dere. Det är Bjarte Båsland som är arrangemangskonsulent, som har bara gjort en kämpeinsats. Det är helt fantastiskt. Merete Arnevåg är ansatt i en liten prosentstilling för att ha fokus på bönnehus och få det spredd ut i hela Norge. Och Andrea Vigdel har också en prosentstilling i Tenoase som en daglig ledare där. Så det är staben. Och så har vi ledarskapet. Trond Løberg som jag sa, Annette Mortensen som leder oss av i lovsang. Eivind, så har vi Ellie Rowland som dere hørte tale igår. Inga-Lise Rockset Leite, de har väldigt långa namn, många av disse. Så glad för att ha dig där. Jag hoppar över den höga karren som står där förlöpig. Men så har vi Asbjørn Mæland som är med i ledarskapet. Och Inga Birgitte Sætre Knudsen som också vi hörte igår fantastiskt bra. Vi ser det att någon går ut och någon kommer in. Gud välsigne din utgång och din ingång, så att nu tar vi utgången först. Och Elin Linde Fagerbakke, hvis du kommer lite fram här, så tacknämligt har varit med oss i 2 år. Oase och kvinnor i nätverk har står samman och har stått samman länge. Men det är klart att när 2 sådana stora organisationer ska mötas jämnt i löpet av året, så jag vet inte, Elin. Ja, det har varit lyst att säga tusen tack för de 2 åren sammen med den här kremgängen här. Det är ju en fantastisk nylig gäng och det har varit så fint. Och nu står jag i färd med att grina lite grann för det har varit väldigt, väldigt fint. Men jag känner liksom, vi har ju med teamarbete och nätverksarbete och arbete i 5-6 nationer, missionalt och 5-6 nationer. Nordisk och massa regional grupper, så det mycket av jobben min är ju helge och kväll och teamture. Så det och så har jag blivit bestemor snart till 3 och så har jag gamla föräldrar och så sker livet. Så då tänkte jag måste bara se om jag måste ta en liten vurdering, så jag har tagit ett par valg som är ont i hjärtat men som kanske var nödvändiga då. Men tusen hjärtligt tack för ett par fantastiska år och gläd mig till fortsatt samarbete med kvinnor i nätverk och Oase. Vi mötes ju till nordisk konferens, vi mötes i forskjellige regional konferens och teamture med det och som är ett hovedlederteam där som mötes in emellan. Så jag gläder mig till fortsättelsen då, men på en lite annan måde. Väldigt bra. Så kvinnor i ja. Kvinnor i nätverk mötes idag 3:30 i juniortältet. Det blir vara fullt av damer så det är bara att komma dit.
Og Nordisk kvinnekonferanse i oktober til høsten. Det kommer mer info om det etter hvert på stevnet. Men vi gjør sånn som vi pleier, veldig fantasifull gave. Gavekort på Bok og Media, Elin. Og så har vi lyst til å velsigne, så det blir dere med på, dere som sitter i salen og dere hjemme. Takker deg for Elin, takker deg for det hjertet som du har gitt henne, for ikke bare for seg selv og sine rundt seg, men for damene i Norge, ikke bare i Norge, men i verden. Takker deg for den stabilitet og solidhet som preger henne, og den tjenesten hun har stått i så, så mange år i Kvinner i Nettverk. Stødig, trofast, en god mor for damene. Bare takker deg for Elin, og bare velsigner henne videre. Velsigner din utgang og din inngang i andre ting, Elin. I Jesu navn. Amen. Lars Øysand, han kom inn i lederskapet. Han er trønder, han er mann, og det ser dere, for det er jo ikke mange menn her, så det måtte være en mann. Og han ble valgt inn på årsmøtet, og han kunne ikke være der selv. Og da, når jeg skulle presentere han, og på en måte, her er han vi skal velge inn, så gjør han det en pleier å gjøre, når en staker folk, gjør han ikke det? Går på Facebook, får profilbildet opp. Og vet du om det kommer der? Ja. Så, men jeg kan bare si at han ble valgt enstemmig inn. Det var bra. Lars, vi er takknemlige. Du har et stort hjerte for barn og unge. Jeg var så imponert. Jeg bøyer meg støve for den energien og det som han bare har vist allerede. Og så bare strekker vi ut hendene og velsigner han i Jesu navn. Jeg takker deg for Lars. Takker deg for den lettheten og gleden som han preger han og som han sprer rundt. Og så bare vi velsigner han den inngangen i denne tjenesten som lederskap i Oase. Takker deg for det du har gitt han, og la han bare få stå med begge beina planta i det som han er og det du har gitt han, og skal få lov å fylle og glede seg over den plassen som han har. I Jesu navn. Amen. Husk på oss i bønn. Gjør det. Så takk. Oase har alltid hatt et spesielt fokus på misjon. Og hvert år så har vi også tatt opp et misjonsoffer. Og vi har hatt særlig India i fokus. Fordi Gud har kalt oss til å stå i en relasjon med den lutherske kirke i India. Den er ganske stor, den er på ca. 4,5 millioner medlemmer. I 11 forskjellige kirkesamfunn som er delt opp regionalt i India. Og vi har tatt opp offer til det, og vi ønsker å fortsette å stå sammen med disse som er våre venner, våre brødre og søstre i India. Jeg kan kort rapportere at biskop Borgwari, som har vært et par ganger her på Oasestevnet, han og kona Nokisri, han har vært gjennom en hjertesak med pacemaker og så videre, og er i forbedringsfasen, holdt jeg på å si. Recovery, som det heter på godt norsk. Så la oss fortsette å be for han, men han har betydd så utrolig mye, og har stått gjennom, også nå pensjonisttilværelsen, i et veldig aktivt arbeid, både i bønn og i fornyelse i kirken i Nord-India. Og så er det Shrekan James, som har også vært på Oase et par ganger. Han har nå blitt assisterende biskop i Vaisak i Andhra Pradesh, og kanskje blir det neste biskopen der. Og Gud har løftet han opp, han er en som har stor tillit, så la oss også be for han og den tjenesten han står i. Det er ikke lett å være kristen i India for tida. Og dere som følger med vet at det er mye forfølgelse. Nylig i Mizoram, den delstaten som ligger nærmest Myanmar eller Burma, der har over 200 kirker blitt brent ned, og hundrevis av kristne har blitt drept. Og det er stadig større restriksjoner på det å være kristen der. Vi vil fortsette å støtte det. Og be for de og stå sammen med de. Men offeret denne gangen ønsker vi å gi til nettopp organisasjonen som jobber for trosfrihet og folk som blir diskriminert og forfulgt. Og vi vil gi det denne gangen til Åpne dører og Stefanusalliansen. Og vi skal ta opp et misjonsoffer nå i formiddag til dette arbeidet.
Fordi at de med på å tale de forfulgte sak, og de med på å være med på å løfte dette opp, også på myndighetenes plan, så at vi kan ha fokus på det, og en kan være med på å forhindre den utbredte forfølgelsen som nå skjer mange steder i verden, men også ikke minst i India. Men samtidig så vil jeg si at vi nå har akkurat fått på plass, eller fått fra pressen, vi har ikke fått den til Norge enda, boken Welcome Holy Spirit, Velkommen Hellig Ånd. Og det Tormod Engelsviken, med litt assistanse fra noen av oss andre i Norge, som har nyskrevet denne boka. Og hvis dere skal lese en bok om den Hellige Ånd, som både dyptprøyende, teologisk, bibelsk, men også utrolig inspirerende og praktisk, så vil jeg anbefale denne boka. Hvis ikke du har den, så kjøp den, og ta den gjerne med til menighetsledere hjemme, prester og andre forsamlingsledere, og gi den til den. Det en utrolig bra bok, anbefales varmt. Den nå også kommet på engelsk i ny utgave, og den nettopp blitt trykket, og den skal spres ikke minst i India, vi håper til Etiopia og mange andre land, slik at mennesker kan få en grundig og god undervisning om den Hellige Ånd. Så nå tar vi opp et offer, og altså allerede betalt for denne produksjonen, men nå gir vi det videre også til trosfrihetsarbeidet. Så takk for den gaven som dere vil gi nå, og vi gir det mens vi hører på litt musikk og i lovsang. Og der fikk vi en hel del informasjon inne fra hallen, der vi også ble minnet om det som skjer i Asien, i det asiatiske landet. Vi kan også påminne om at Kanal 10 finnes jo faktisk også i India, og har en mulighet å nå over veldig mange land i Asia. Og det vi utrolig takknemlige for. Også boka Velkommen Hellig Ånd, som helt nye og nytrykt, kan selvfølgelig også du som ser på oss få tak på. Og du kan sikkert få den gjennom oss eller gjennom en annen bokhandel. Så det bare å rekommendere. Det slik, du ny som har kommet inn og ikke sett på oss før, så du altså nå med på møte i Kongstenshallen på Oase-konferansen, det store sommerstemnet til Oase her i Fredrikstad. Og det nummeret som kommer opp på skjermen nå, da ser du et VIPS-nummer, og der står det 61 2 7 7 6, altså 61 27 76. Det VIPS-nummeret. Og det VIPS-nummeret går til Oase, men det kommer også å deles likt 50-50 mellom Oase og Kanal 10. Så derfor så vil vi bare oppfordre dere alle fra djupet av vårt hjerte å være med og send de gaver på det VIPS-nummeret. For det gjør også at Kanal 10 kan få fortsette med sin misjonsoppgave, både her hjemme i Norge, men også i land der de virkelig behøver å høre evangeliet. For gjennom det at vi lever den tida som vi gjør, så har vi faktisk en potensial også med våre program langt utenfor Norges grenser. Så det står i Bibelen at Gud elsker en glad giver. Når jeg jobbet på Kanal 10 i Oslo, så hadde vi en medarbeidere som heter Eileen. Og hun hadde veldig god humor, og da sa hun at og her på Kanal 10 sa hun, så tar vi også imot gaver fra surpumper. Og det gjør vi jo selvfølgelig gjerne, men det står også faktisk i Bibelen at Gud elsker en glad giver. Så om du sender nå en liten vips med et smil, så jeg sikker på at det også kan kjennes litt grann glede på innsida. Til og med om du akkurat nå kanskje litt sånn i livet ditt. Gud velsigne dere alle sammen. Nå går vi inn igjen, og så vi med i sangen, og så får vi snart tale av daglig leder Eivind Arnevåg. Slik som jeg ja, du fanner meg. Inn i din nærhet, du får. Danne meg, Herre, ditt deg. Kalle meg dypere, dypere inn til deg. Så jeg får kjenne deg, slik som du du kalle meg dypere. Deep.
Dagens tale trenger ikke noe stor presentasjon. Jo da. Ja, du gjør det. Ja, ja. Ja, men jeg skal bare si kort at vi utrolig takknemlige for deg, Eivind, og at Gud har forfremmet deg fra spiss på Vålerenga til leder av Oase. Det forfremmelse også? Det forfremmelse, så det virkelig holder. Så jeg har fått lov til å stå sammen med Eivind en del på Bønnehuset i Oslo, og når Eivind deler, så det alltid ferskvare. Og vi har forventning til hva Gud har gitt deg nå til oss her, og jeg har lyst til å be for det. Herre, jeg takker deg for Eivind. Takker deg for den salvelse, den åndsutrustning som du har gitt han. Jeg ber her at han skal få lov til å dele fra ditt hjerte, og det som du har gitt til hans hjerte, og til våre hjerter. Åpne våre hjerter, Herre, ved din hellige ånd. La det nå fram, både oss som i salen, og de som følger med på skjerm. I Jesu navn. Amen. Takk, Trond. Amen. Jeg har lyst til å fortsette å be om at den lengselen som tror mange av oss har å komme enda nærmere deg, enda dypere inn til deg. Vi snakker mye om nærvær, vi snakker mye om nærhet her og så jeg fikk en litt sånn nød for deg som ikke kjenner på dette nærværet. Som kanskje er uvant, som kanskje ikke, ja. Har fått et møte med den hellige ånd nå, som lengter etter mer av deg, Gud, mer nærhet, mer kjærlighet, mer alle disse ordene som vi taler om her. Jeg bare velsigner deg
du som känner att du står lite fast eller du som på en måte ikke har fått tatt imot denne kjærligheten. Velsigne deg. At Gud skal få lov til å bare rense deg og åpne ditt sinn, dine tanker, ditt hjerte, din kropp. Jeg bare velsigne deg til å bare sitte der nede og falle til ro. Kjenne at Gud er din gode far. At Jesus er din frelser og bror og venn. Og at den hellige ånd skal få lov til å komme inn i hjertet ditt og bo der for resten av livet. Det er min bønn for denne formiddagen, Herre. At noen for første gang kanskje skal få lov til å få dette møtet, Herre, som kan forvandle hele vårt liv. I Jesu navn be om det. Amen. Jeg var på en sånn krikk-lederkonferanse som heter Puls. Jeg har vært på i mange år og tenkt at dit har jeg lyst til å dra, for det er litt sånn å gå på ski, og det er jeg glad i. Og jeg er glad i ledere, være sammen med ledere. Så første gang jeg fikk gjøre det nå, det var nå i januar. Og da er det en som heter Jan-Erik Larsen, som dere kjenner kanskje, som i hvert fall dere som interessert i bil. Han har vært på NRK, holdt på å si alle år, med Brom og litt forskjellig. Og han er jo en sånn veldig energisk, frimodig kristen, og er med å lede veldig mange sånne eventer, mange store selskaper i Norge som har eventer, og da leier de inn Jan-Erik, for han er veldig morsom, og veldig energisk, og sikkert fint å høre på. Og så, jeg skal ikke si firma, han var i, men så hadde han møte med hun administrerende direktør der, og sa, ja, hvordan skal jeg liksom starte, og hva er fokuset deres da? Nei, vi er bærekraftige, sa hun. Ja, har du noe mer, eller hva tenker du mer, liksom, hvordan er dere bærekraftige? Og så sa han, nei, du må bare si det, at vi er veldig bærekraftige, og det er det vi vil være. Vi er bærekraftige. Du må bare si det mange ganger. Hadde ikke noe å komme med. Og dette ordet, jeg vet ikke hva du hører, men dette ordet, bærekraftig. Jeg snakket med Aril i går. Han er utrolig lei av det. Han jobber i byggebransjen, og alle skal være bærekraftige. Og det koster så mye penger, og det er så mye sertifiseringer, og det er så mye greier for å være bærekraftig. Og det er ikke bare for å redde jorda og miljø, nå er det økonomi, og det er overalt. Bærekraft, vet du. Yes, det er bra. Men hvis det ikke har noe innhold, så er det bare en byrde. Så snakket Jan-Erik litt om hvordan leve et bærekraftig liv og litt sånn. Og mens han talte, eller holdt på, så fikk jeg et ord. Og det var værekraftig. Det er et nytt ord. Det står ikke i, håp å si, Bibelen. Det gjør du heller ikke. Men det står heller ikke i leksikon eller sånne andre fine bøker. Men værekraft, det kan være en motsetning. Det er i hvert fall det jeg skal prøve å tale litt om. Værekraft. Så tenkte jeg på den boka jeg leste av Ingebrigt Sen Jensen for mange år siden, Ona Fyr. Jeg har jobbet i K5 fotball i hele livet, utenom de siste 5 årene jeg har vært i Oase. Og så leste jeg den boka, og drev en fotballklubb, var daglig leder, og hvis du driver en fotballklubb, så er det mye meninger. Enten du driver menighet eller fotballklubb, det er akkurat det samme. Det er masse motsetninger og masse meninger, og dette kan folk, og de er så mye greier, og de vet så mye, så ja. Så når jeg da leste den boka, så ble jeg sånn, tenkte jeg var veldig sliten, og så bare tenkte jeg, sa til styret at nå må vi bare finne ut hvor skal Koffa, heter klubben, hvor skal K5 videre? Hva er visjonen vår liksom? Hva er fokuset? Og så hadde vi en lørdag som vi hadde med alle medarbeiderne våre, og ga de god mat og litt, og gikk i grupper, og så spurte, hva synes dere er bra med Koffa? Hva synes dere ikke er bra med klubben? Og til min store overraskelse, så var det grønne punkter, det er bra, og rød var dårlig. Og de grønne punktene, det var liksom 75%, og de røde var 25%. Som daglig leder så var det helt motsatt hos meg, i forhold til alle kommentarer jeg fikk, i forhold til alt ja, du ikke fikk, eller hva det var. Så det bare løste noe, og så fikk vi brukt et år i styret, bare tenk, hva er visjonen, hva er de viktigste verdiene, hva er det som på en måte er bærekraftig da, hva er det som er holdig, og som kan vare. Og så fikk vi 4 cornerflagg, og så skal ikke jeg si noe mer om det. Men egentlig 4 på en måte verdier.
fire retninger som vi skulle jobbe videre med. Og nå vi Norges største fotballklubb. Og det har noe med visjoner, det har noe med fokus å gjøre. Det har noe med at vi som fellesskap, menighet, fotballklubb, hva enn du driver, eller bedriften din, at det innhold i disse ordene. Og så kan det være kanskje kristne, at det det innhold hos meg i mitt liv. Hvorfor går jeg på jobben til Koffa den gangen? Hvorfor går jeg hver dag på jobben til Oase? Så det med værekraft, det ble på en måte sånn motsetning. Og så tenker jeg på det jeg får lov til å være med på her. Jeg bare så utrolig takknemlig for å kjenne at den visjonen blir fylt av ånden. Remi Høydahl som kom inn i lederskapet, han var egentlig den som hjalp oss videre. Vi hadde en annen setning, jeg vet ikke om dere husker den. Den hellige ånd forvandler liv og tjeneste og samfunn. Jeg husker den ikke. Og hvis ikke du husker setningen på en visjon, det ingen visjon. Og det i hvert fall ikke noe du har innenbords. Men bli fylt av ånden. Når jeg møter så mange mennesker rundt omkring i Norge, så det som lengselen hos de fleste. Som jeg ber for, så det lengselen. At de kjenner kanskje ikke den hellige ånd. Så må jeg bare si at når jeg åpnet på en måte, ja, kanskje 5-6 uker siden, tenkte jeg skulle begynne på den talen, så tok jeg en Aftenposten den lørdagen, og så var det et bilag. Og der stod det bærekraft. Hele bilaget var bærekraft, tenkte da var jeg litt på sporet. Men nå skal jeg ikke snakke mer om bærekraft, så jeg veldig lei av det ordet selv. Men jeg skal snakke om Apostlenes gjerninger 19. Det kommer jeg ikke til å bli lei av. Så hvis dere blir med meg på det. Og det var så ordet jeg leste for noen uker siden i forhold til Oase. Og tenkte, hva er liksom fokus da? Som idrettsmann da, uten at skal du ha fokus. Og det hjelper i åndelig også å ha et fokus, både i eget liv, men også når vi i forsamlinger og menigheter. Der står det. Mens Apollos var i Korint, reiste Paulus gjennom innlandet og kom til Efesos. Der møtte han noen disipler og spurte dem, fikk dere den hellige ånd da dere kom til tro? De svarte, vi har ikke engang hørt om den hellige ånd. Hva slags dåp det døpt med da, spurte han. Johannes dåpen, svarte de. Da sa Paulus, Johannes døpte med en dåp til omvendelse. Han sa til folket at de skulle tro på ham som kom etter ham. Det Jesus. Etter å ha hørt dette, lot de seg døpe til Herren Jesu navn. Og da Paulus la hendene på dem, kom den hellige ånd over dem. De talte i tunger, og de talte profetisk. Det var omkring 12 menn i alt. Så var det litt spennende å lese det. Når vi allerede hadde bestemt at vi skal ha et par seminarer på Oase. Det ene om tungetalen. Det andre om det profetiske. Og så det nettopp det at veldig mange kristne, tror jeg, lever da med en omvendelsestro. Men så sier også Peter i Apostlenes gjerninger, når det blir fylt av en hellig ånd, alle blir fylt av en hellig ånd. I tillegg til det, at vi frelst, så gir Gud oss den hellige ånds gave, står det. Denne gaven, denne hellige ånds gaven, på en måte der vi sier ofte at vi lever i åndens tidsalder. Og derfor så det så utrolig bra at det har vi det fokus i Oase. På tungetallet som vi første gang har hatt et ordentlig seminar om i går, nei, i forgårs. Og det profetiske. Så jeg så glad i går å se hvordan Richard Folgill, som har en utrolig gave på å forløse også andre inn i den tjenesten, som har en kjempesterk gave på det profetiske. Og så fikk vi være med på det i Tenua-salen i går, og så øvde vi på å lytte til Gud for hverandre. Var stille. Et lite minutt. For å få noe til hver enkelt. Og så det ganske sårbart, men så sa han at hvis det noen som kjenner at de ble møtt eller fikk noe, eller, ja, så kan du gjerne dele det med en gang. Og jeg løp rundt i den Tenua-salen i går. Jeg fikk meg en liten treningsøkt. Jeg har ikke trent det hele uka, men jeg fikk meg en liten treningsøkt. For da kunne jeg løpe rundt, og så drev jeg 15-16 stykker som bare delte hva Gud sa gjennom de vi enkle mennesker, som bare fikk noen bilder eller noen tanker eller en fornemmelse. Og så øver vi på det. Og det synes jeg så bra. At Oase også kan være et sted
hvor vi kan øve på de viktigste fokusene som for Oase. Så hvordan blir fylt av den hellige ånd? Vi skal prøve å si litt om det. Men det å nærme seg det profetiske. Det å nærme seg og åpne munnen for første gang og kanskje se om Gud gir deg et ord eller to for å kanskje forløse tungetallen, hvis det noe du lengter etter. Men det kan være mange andre gaver også. Så jeg så glad for de som har vært her allerede. Jens Petter Jørgens med de, etter 20 år. Hva er det han ender opp med da? Det handler om Jesus. Han kommer ikke lenger ned, vet du. Og det handler om å bli elsket. Og så det vanskeligste av alt. Så kommer jeg alltid tilbake til det. Og det gjør jeg også. Og erfarer at jeg elsket. Så snakker Richard om hellighet. Og jeg har snakket mye, men den stille susen var noe å prøve med. Den stillheten. Og så Inga i går. Med Guds frykt. Som ikke har vært noe bra ord for meg, som du sa. Takk for at du sa det, Inga. Du gikk så dypt. Det hjelper meg. For jeg har vært litt redd for Gud, for jeg hadde en streng far. Og Guds frykt, det ordet, jeg synes jeg har alltid vært sånn hardt. At det noe gærent eller at det, ja. Skjønner du? Men ærefrykt, det liker jeg. Det tar jeg imot. Og det en respons. Det ikke noe vi skal få til. Hellighet ikke noe vi skal få til. Det en respons på den kjærligheten Gud gir. Første kvelden, jeg følte at det var litt forløsende. Første kvelden vi var her, så fikk vi alle 70-80 forbedre og lederskapet. Og så har vi vært der noen dager før dere, 3-4 dager, og velsignet. Lederskapet har gått og velsignet Tennoase, Barnoase, alle veilederne, forbederne, alle vi på taket. Godt i det Roy Godwin ga oss, det å bare velsigne hverandre i Jesu navn. Praktisere velsignelsene. Ikke bare mene og tenke det, men gjøre det. Legge hendene på og velsigne. På innvielsesgudstjenesten på mandag gjorde det samme. Og Mette og jeg hadde bare en tanke, og jeg skulle dele noe på åpningsmøtet. Og, så sier jeg, kan ikke bare fortsette å velsigne? Så gjorde vi det, og jeg tror det forløste noe. Vi kaller det speedvelsignelse. Jeg kaller det speedvelsignelse. Det betyr ikke masse forbønn, du kan bare komme fram. Bare si navnet ditt. Og så kan jeg spørre om jeg kan legge hånda på deg, og du kan svare ja eller nei på det. Og så jeg bare litt stille når du kommer fram. Og så be, gode hellige ånd. Hvordan ser du dette mennesket? Hva tenker du å velsigne den personen som står foran meg her nå, hvis jeg kan velsigne deg? Og når vi blir litt stille, så kan jo Gud tale. Litt mer hvis jeg veldig sånn, hva skal jeg be for da? Eller hvordan skal jeg? Ja. Så kommer en fram, det kommer en til, det kommer en til. Det litt morsomt, egentlig. Nå synes jeg det morsomt. Men først så det litt krevende. Du skal nullstille deg for hvert menneske som kommer, skal du få noe fra Gud. Det ganske sånn, litt gå på vannet da. Men det det han kaller oss ut til. Så tror jeg det forløste noe. At vi vil signe veldig mange av dere. Og så tilbakemeldingene hvor mange som har blitt møtt allerede. Både i forbønn og i velsignelse. Bli fylt av ånden på ulike måter. Og så det vi på en måte har fått lov til å øve på dette bønnhuset, Søndre Skøyen Kapell i Oslo, som kom som en frukt av Roy Godwin og Local House of Prayer, som de har stått i veldig mange år. Så ser vi hvordan det har vokst. Det vel kanskje 8-10 bønnhus som har vokst litt ut av Søndre Skøyen Kapell. Det var ikke noen strategi, det har bare skjedd. Det bare noe Gud har gjort i landet vårt. Og så det fra Jesaja 66. Kan dere gjerne bli med der, hvis du har med Bibelen der. Noen få ord der som har på en måte blitt litt sånn, ja, en inspirasjon, men også en påminnelse. Fokus da, hvis det skal holdes et fokus. Der står det at himmelen er min trone, jorden er min fotskammel. Hva slags hus kan dere bygge for meg? Hvor er stedet der jeg kan hvile?
trenger Gud hvile da? Det du som trenger hvile, og jeg trenger hvile. Men Gud, hvilket sted, hvilken menighet, hvilket fellesskap, hvilken måte skal vi kunne ta oase hjem til meg, til mitt sted? Hva slags hus kan dere bygge for meg? Spør Herren. Hvor jeg kan hvile. Tre fokusområder vi har på vårt bønnehus er hvile, påfyll og utrustning. Og når du kommer dit, så kan du hvile så lenge du vil. Du bør ikke be en bønn engang. For de fleste som kommer, jeg vil si kanskje de fleste, trenger hvile. Vi trenger mer hvile. Det er ikke sånn at vi skal gjøre så mye, og så skal vi hvile i helgen. Det er jo det vi er vant til. Vi starter mandag morgen. Nå er vi faktisk på den mandagen. Men du også, andre mandag morgen, så er det, det er jo flest hverdager. Og det er der motstanden kommer, det er der utfordringen ofte er. Også på søndager og i menigheter, men det er det der hverdagslivet hver dag. Som jeg tenker her, i hvert fall for meg, ja, Merete, kona mi, og for mange av oss som er på bønnehuset, har vært en utrolig sånn befriende måte å være sammen på, som gjør at vi har fokus på egentlig bare hvile, bare være den du er. Merete sier at du må ingenting i Guds rike. Jeg synes det er en veldig god setning. Vi tenker at det er så mye vi skal, og vi skal gå ut, og vi skal gjøre det ene og andre. Men hvis ikke jeg har blitt fylt, hvis ikke jeg har fått hvile, hvis ikke jeg handler utifra hvilen og nåden, så blir det strevsomt. Det blir så slitsomt. Og så kjenner jeg at når vi har reist rundt i landet, Merete og jeg, og Øystein har vært med, og vi har hatt noen team, så merker vi at, oi, dette har vi ikke hørt før. Har vi ikke hørt før? Vi kommer jo ikke med noe nytt. Men det er kanskje noe med hele vår aktivitet i menighetsliv og kirke som er veldig på at ja, ja, men vi skal jo ut. Vi skal jo nå kristne. Vi skal jo. Vi må jo. Vi burde. Står ikke burde i Bibelen. Jeg har ikke lest den da. Så hadde vi lederlunch her i går, og så kom Joe. Sitter sammen med Richard der, tror jeg. Kona til Richard. Og så merket hun på lovsangen her i går. Jeg merket også takk til lovsangen som legger til rette for det. Og på mandag morgen i går, og i dag også, men akkurat i går også, så kjente jeg sånn utrolig nærvær her. Og jeg så gikk på kne på morgenen, og så tror jeg Joe sa det samme på lederlunchen, at hun kjente det var så nærvær at hun måtte bare bøye seg. Og så talte Gud til henne om et ord at hun så en sånn små bekker, en bekk, og så skulle det bli til en stor elv, og det handlet om prayer house. Det handlet om bønnehus. Så tenkte jeg, det var en sånn utrolig bekreftelse på at vi er inne i noe. Det betyr ikke at det er noe bedre enn andre. Det betyr ikke at du ikke skal fortsette sånn som du gjør i menighet. Det betyr ikke at det er et supplement. Det er på en måte en ekstra oase. Et ekstra sted hvor Gud kan få hvile, og jeg kan få hvile. Og jeg kan få være også stille. Et sted som egentlig er bare å få lov til å takke Gud og prise Gud, som vi hørte om her, det er det som er responsen vår. Ofte har vi, ja, som menn, jeg tror mange av oss som menn, en veldig identitet i jobben vår, og hva vi får til, eller ikke får til. Jeg leste en bok av Magnus Malm, etter at jeg hadde blitt fornyet på retreat på Thomasgården i 92, så var egentlig den retreaten som vendte helt opp ned på mitt kristenliv, på en måte ble født på ny. På Thomasgården. Og så hadde jeg med den boka Veivisere for ledere. Så skriver Magnus Malm om at kallet vårt er ikke jobben din. Mange som har satt i meg i K5, vet du. Kallet ditt er å jobbe i K5. Nå kommer de si at kallet ditt er å jobbe i Oase, sier de. Er ikke det, altså. Han lærte meg en ting. Kallet er å elske Gud. Og så har vi en jobb, men det er bare en sendelse. Det er bare noe han sender deg til. Jeg vet ikke hvor lenge jeg skal være i Oase, eller hvordan det er.
Og jeg pleier å si at jeg ikke daglig leder i Oasa. Jeg Eivind, jeg. Og så et elsket barn. Det har blitt så viktig for meg at jeg bare meg. Jeg står her i din nærhet, Gud. Kom, Hellige Ånd. Jeg bare et elsket barn, og hvis jeg klarer å være barn, så har jeg kjempegod mulighet til å ta imot mer av dette greiene som vi holder på med. Vi så voksne, og jeg har så mye i huet vårt. Vi har så mye. Men hvis jeg kan være barn, intuitive bare, ja, jeg vil ha, ja, ja, come on, skal vi leke litt, Gud? Ja, kan vi prate litt vanlig? Ja, yes, kan vi spille litt fotball, Gud? Ja, det kan vi. Jeg taper alltid, så jeg slutter med det. Nå kommer jeg på en liten historie da. Det var de som, skulle spille golf. Det var tre stykker som skulle spille golf. Og så kom han første da, og det var Gud. Og så slo han opp da. Og så... Nei, vent da. Hvordan var dette her da? Kanskje jeg ikke skal fortelle da. Jeg tror jeg litt stille, så tar jeg bare en liten sånn... Litt stillhet nå, skal jeg se om jeg får tak inn. Jo, det var jo Moses. Alt startet jo med Moses. Neida, vi gjør ikke det. Men det mye som startet her. Han spilte golf, slo over. Og så... Ikke det bra, men det var så over en dam, vet du. Ikke sant, du slår... Over sånn, ja, dam, og har vært på golf, ikke sant? Så lander han fint i grinen, og så bare, ikke rundt vannet da. Utan bare, kan ikke bare åpne seg, så slipper jeg bare gå rett fram, ikke sant? Ja. To. Det var Moses. Og så kommer Jesus. Over dammen, bra slag. Nei, jeg tror jeg bare går over vannet, ikke rundt. Så han bare gikk over. Og så Gud da. Skikkelig dårlig slag, vet du. Og så bare ballen på vei ned i vannet. Men så kommer da bare en fisk og tar den golfballen og redder den. Og så løfter den opp. Og så kommer en ørn og tar den. Og så... Og så sier jeg ikke ferdig, så jeg må ikke klappe nå. Men... Og så sier Jesus, jeg så lei av å spille golf med far min. Lite sidespor, men det jo litt gøy det også, da. Johannes Hartel har skrevet en bok som heter En brann i hjertet. Jeg har lest den på ny nå før Oase. Han var på Grimerud på nasjonal bønnekonferansen nå, som vi var i februar, som hvert år oppe på Grimerud på Hamar. Og utvidet mitt gudsbilde. Stort, altså. En katolsk karismatiker. Jeg har aldri møtt en katolsk karismatiker før. Jeg har hørt veldig mye om dem. At det skjer mye rundt det, men han filosof, han musiker. Han har så mye kunnskap. Jeg har kristne grunnfag. Det hjelper ikke veldig mye i forhold til han. Men altså... Og så klarer han å forenkle eller formidle på en måte så utrolig Guds kjærlighet og Guds storhet. Og så sier han at Gud vakker. Gud glad. Gud kjærlighet. Og så snakker han mye om det. Så jeg ikke ta det. Men det var en ting som ikke jeg glemmer på en måte, som har blitt til meg, og det at han tegnet, han kunstner, hadde jo bilder, og så tegnet han litt, og så ja, holdt han på sånn. Men i hvert fall så tegnet han på en måte en sånn ring, og sa at det er hjertet vårt. Og så sammenligner han det med en hage. At det er en indre hage. Hvis jeg ser for deg det bildet. Da ser han at Adam og Eva ble jo plassert i noe vakkert. De blir plassert i en hage. Og du plassert på en måte i hage. Så sa han at Gud ikke vanskelig å finne, men du vanskelig å finne. Det en nøkkel. For Gud bor i våre hjerter. Gud har lagt sin ånd
inn i alle dere som her, inn i deres hjerter, som står i Efeserne 3. Men bor i vårt hjerte. Men så vi ofte så utenfor det hjertet, så henter vi kanskje litt kjærlighet der og litt der, og henter litt der, og så tar vi det på en måte inn i hjertet vårt. Og så vi hele tiden på jakt etter noe. Og så vi liksom ikke her. Jeg ikke helt til stede her i mitt hjerte nå, eller i min kropp, altså hele meg. For vi holder på så mye. Vi så mye, vi hører på podcaster, vi hører på det. Det så mye som skjer. Det så mye vi får med oss. Det så mye som burde gjort det. Ikke sant? Så bare den der, at Gud jo her. Så sa Teresa Avila, som sa at hvis kongenes konge og herrenes herre bor i hjertet ditt, hvorfor lar du ham bli så ofte alene der? Den traff meg. Og så har vi erfart, eller jeg har erfart, at gjennom stillhet og gjennom tillit, Jesaja 30:50, i stillhet og tillit skal min, hva heter det? Er det som trenger styrke her? Ja, da kan dere rope det ut sammen når vi skal lese, tar det versen etter. I stillhet og tillit min. Yes. Dere med, mannfolk? Dere? Det der styrken vår her? Stillhet og tillit? ikke det, vet du. Nei, det ikke det. Kom igjen da. Men vi kan øve på det. Så har det på en måte blitt mer det livet i forhold til å ta vare på mitt hjerte, eller være i mitt hjerte, eller være i mitt indre, eller ja, du kan bruke mange ord på det. Men det noe med at hvis det en hage, så vil du gjerne at den skal se fin ut. Og så må den stelles og pleies. Og det det Gud ønsker. Han ønsker å pleie og stelle ditt hjerte, slik at det blir mykt, slik at det blir fullt av hans kjærlighet, slik at det blir vakkert inn i hjertet ditt. Og så det ordet fra ordspråkene, 4:19, det ikke det står, hvor bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer, for livet går ut fra det. Livet vårt her. Kampen vår står her. Så vi trenger å ta vare på hjertet, vår indre hage. For hvis mer mer av vår tjeneste og møte med enkeltmennesker, samme hvor du en, kan starte herfra. I stedet for at jeg skal prøve å få til mye og ta det inn i livet mitt, så det på en måte en motsats å få lov til å være stille. Å være bevisst på å være akkurat her nå. Ikke hva jeg skal gjøre etterpå, nå, i morgen, hva som skjer. Og det en kjempeutfordring i vårt samfunn. Aldri vært større utfordring. Thomas Sjødin har aldri vært mindre stillhet på jorda enn det nå. Så stillheten på en måte, hva skal jeg si, det eksklusivt i dagens verden og samfunn å få tak i det. Nå hadde jeg lyst til at vi, Anette, kan ikke du komme opp og så hente opp en sang som mange av dere kan. Fall til ro. Fall til ro her nå. Sett deg ned. Kjenn at du, pust gjerne med magen et par ganger nå. Kjenn at nå sitter du her. Gud her, og du her. Det et bra parti. Det holder. Trenger ikke gjøre noen ting. Bare bevissthet på at Gud her. Skal vi være med å synge den sangen litt sammen med deg, Anette? Og så skal vi være litt stille etterpå, så bare kjenne at vi sammen med Herren. Fall till ro.
Jeg vil gi deg av min fred. Søk du først Guds rike og sett din lit til meg, så skal ånden ifra himmelen falle over deg. Fall til ro og kjenn at jeg er Herre. Fall til ro. Deg av min fred. Da bare skal vi være stille i to minutter. Du trenger ikke å be. Du kan bare være. Kommer det en tanke som forstyrrer, så bare gi den til Jesus. Jesus, du tar den. Så kan du bare si, jeg pleier ofte å si bare Jesu fred i meg. Nå tar vi to minutter, for vi er bare stille. Øystein, min gode venn, kan du komme hit opp? Øystein sitter i ledergruppa på bønnehuset vårt og har mange gaver. Og vi øver på bønnehuset vårt med profetier og kunnskapsord og litt sånn. Så jeg vet ikke om du har fått noe, Øystein, men jeg bare, har du en mikrofon der? Ja, den kunne jeg tenkt på. Det er greit å høre hva han sier. Ja, hei. Du kan si litt hvis du vil. Men... Du, ja, jeg hadde en liten tanke om det med kunnskapsord. Hvordan kan man vite at et kunnskapsord er fra Gud? Eller en annen egentlig åpenbaringsgave? Og da tenkte jeg det at vi må dele det. Og hvordan kan man se at noen blir helbredet? Jo, du må be for syke. At hvordan kan man vite at han har et profetisk ord fra Herren? Jo, man må profetere. Ellers så kan man ikke vite det. Så kan man ta feil, ikke sant? Men identiteten vår, som Eivind har snakket så fint om, den ligger ikke der. Og det gjør at vi kan lene oss tilbake og kjenne at det er greit. Vi prøver og vi øver. Og vi lærer. Og jeg må bare si at det å være en del av bønnehuset på Søndreskøyen Kapell, det har fått være et sånt hvilested for min del, personlig, på en sånn måte at jeg har fått lov å kjenne trygghet i å være meg, og bli tryggere og tryggere på at den jeg er, ikke den Eivind er, altså jeg skal ikke være Eivind, jeg skal ikke være noen andre, jeg kan være meg og gi det jeg opplever at Gud har gitt meg. Og der ligger kraften. Mm. Når du får lov til å gi det Gud har gitt deg, ja, da er det med å velsigne andre. Amen. Ikke prøve å etterligne. Det funker ikke. Så jeg hadde noen tanker om et par kunnskapsord som jeg hadde lyst til å dele. Og det er alltid en risiko. Det ene er, jeg opplevde noen hadde problemer med hofta.
Så tenkte jeg, det var jo litt safe, for her det sikkert 20 stykker som har problemer opp da. Men litt mer spesifikt så tenkte jeg på om det var i venstre hofte, det vil si her. Etter et slag, kanskje et fall, jeg vet ikke, så har det blitt et problem som gir deg litt sånn smerter, betennelse. Jeg tenkte at det var en dame som opplever det. Og du går til behandling, men det hjelper ikke så veldig mye. Så jeg opplever at hvis det deg, så kan du etterpå, jeg regner med at vi skal invitere litt fram til forbønn og sånt, så kan du komme og si det, og så kan du få forbønn. Det andre var rett og slett til en gruppe, hvis det flere da. Og det var til leger. Jeg vet ikke hvor mange leger det her, men det var to ting jeg tenkte på med leger, og det ene var at, at du kanskje kjenner litt på sånn samvittighetskvaler knyttet til noen spørsmål, ut fra din tro, ut fra din overbevisning, og du vet ikke helt hva du skal gjøre. Og da opplevde jeg at Gud ville bare oppmuntre deg og si, hold fast. Stå fast på din overbevisning. Ikke vær redd. Han vil lede deg, og han vil hjelpe deg til å gå videre i din gjerning med den overbevisningen du har. Det andre var dette med lengsel etter å både kunne være en lege som hjelper med medisinske midler, men også en lengsel etter å kunne se at Gud berører mennesker med innsikt, kunnskapsord og også forbønn. Og hvis du lengter etter det og kjenner at det noe du vil gå videre med, så tror jeg det en oppmuntring til deg. Et til kort. Kom an. Ja, og det ene, det var en lunge som jeg opplevde var, hadde kollapset på den ene siden, eller det som kalles punktert lunge. Og det kan jeg ikke så mye om, for jeg ikke lege. Men at du hadde noen problemer, kanskje litt sånn pipelyd, noe pusteproblemer, pustebesvær, og som ikke hadde måtte gått helt over. At jeg tror Gud vil berøre deg også, så kom og bli bedt for. Takk skal du ha. Bare legge der du. Tusen takk, Øystein. Det er så herlig på bønnen så at vi har et sted å øve og prøve. Og det er kanskje noe av det som også at vi går i grupper og velsigner hverandre. De to tingene til sammen kjenner jeg har vært veldig fornyende. Det er bønnhus, men vi ber ikke så mye. Men vi praktiserer å velsigne, og vi lovsynger Gud, og vi merker at gavene kommer fram mer og mer da. Så det var det. Nå skal jeg gå mot betjening, og det skal få lov til å komme fram og få lov til å bli velsignet eller bare bli bedt for. Jeg har bare lyst til å lese fra Matteus 11. Vi kan komme opp, nettopp det gjør du nå. Det står, kom til meg. Det passer bra i dag. Jesus er her. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder. Og jeg vil gi dere hvile. Også dette. Ta mitt åk på dere og lær av meg. For jeg er mild og ydmyk av hjertet. Så skal dere finne hvile for deres sjel. For mitt åk er godt, og min byrde er lett. Nå skal vi synge den sangen, Hellige Ånd, som livet gir. Det bare en Hellige Ånd som kan gi oss et nytt liv, fornyet liv. Det bare han som har pustet inn i oss. Med Guds ånd fra dag 1. Også denne morgenen. Så rens oss. Herre nå. Rens oss. Det kan være synd og skyld og greier, men det kan også bare være tanker og motgang og alt som har satt seg fast i tankene våre, i sinnet vårt, hjertet vårt og kroppen vår. Så rens oss, Herre. Rens oss. Fra ditt indre skal det renne levende vann, står det. Fyll oss, det den vi skal synge nå. Rens oss, fyll oss, tenn oss på nytt, og send oss i en sendelse
Send oss dit du vil, Gud. Send meg akkurat hvor du vil. Jeg vil gå for deg, Herre. Tenk, uansett hva du kaller meg til nå, Herre, så ønsker jeg å bare følge deg. Men først ønsker jeg at du renser meg, og fyller meg, og tenner meg, og så kan du sende meg. Så bare ta med den bønnen inn når vi skal nå synge den sangen, og forbedrene kan komme fram og begynne å plassere seg, og så skal vi bare igjen få lov til å komme akkurat sånn som du er. Så kom, Hellige Ånd. Gjør ditt under. Gjør dine tegn og under blant oss nå. Vi lengter etter mer av din kraft og din gjenopprettelse og helbredelse. Så kom, Hellige Ånd. Bare priser og takker deg for at du er her. Og du er mild. Og du er ydmyk av hjertet. Og det som vi virkelig fikk med oss fra talen i dag, i hvert fall det var to ord, og det var det han begynte med om å være bærekraftig. Å være bærekraftig. Talen Eivind Arnevåg, han sa at det i første hånd er ikke daglig leder for oss og sånn. Er et Guds barn, og det gjør ellers. Det ser jeg som en sending, at Gud sender meg til det jeg gjør. Og så ble vi påminnet om at vi skal være den vi er i hverdagen. Der er vi Guds barn, og alt andre vi gjør, det er ikke der vi skal identifiere oss, men vi skal identifiere oss med den Hellige Ånd og hans verk i oss. Øyvind Rygg, nå er vi på AC. I morgen er det sist. Vi er med her til og med kveldsmøte i morgen. Og så har de jo en stor sånn sendingsgudstjeneste, domkirka i Fredrikstad, men den sender ikke vi. Men du drar videre med teamet ditt. Hvor du drar henne? Ja, det vi gjør nå er jo Himmel og Hav-konferansen i Arendal, ja. På Tromøya ved Arendal. Det er neste prosjekt, det er en hel uke neste uke. Og da er det mange av det teamet som er med her nå som kommer til å reise med oss videre. Så det blir en veldig herlig uke der. Og da tenker jeg bare for at det opplyser meg også da, og alle andre som sikkert kan dette her, men jeg bor jo i Sverige, så jeg må være unnskyld. Jeg sa til mannen min, Himmel og Hav, sier, hva det er for noe, sangkonferanse? For så oppe på Sunnmøre, så kunne vi si, å Himmel og Hav. Ja. Ja. Neida, det er en veldig en spenstig sommerkonferanse, akkurat som her på Oase. Ja. Med masse fine talere, herlig lovsang, og det er stort telt da, som man bruker der. Ja. På en svær campingplass. Så det er en veldig spennende konsept, og vi var der i fjor og året før, og det er veldig, veldig, veldig fint altså. Så dere rigger altså ned i morgen etter kveldsmøtet, mm. og så drar dere videre mm. til Tromøya? Ja, slik at på søndag kveld så er vi i gang derfra. Så det gleder vi oss til. Då sender jeg bare med en forbønn for han Øyvind Rygg og teamet hans. For det her kommer å kreve energi, godt humør, veldig mye inspirasjon fra Gud. Og han er jo full av det. Og så håper jeg at du også, for du har et emne, å kunne formidle dette teamet ditt. For det vil jo til. For nå er det altså 1, 2, 3. Er det fjerde dere skal ut på nå? Konferansen? Eller ja, tredje nå. Og så er det Østerbo-konferansen med Evangeliesenteret. Og alt går liksom uke etter uke etter uke etter uke. En nydelig sommer. Vi gleder oss. Ja. Sånne folk, det vil gamle Norge ha. Mm, Gud velsigne deg og teamet ditt, Øyvind. Tusen takk for praten. Nå skal vi få inn en gjest her, og det er her er en dame som vi har gjort oss litt nytt bekjennskap med. Nå er det slik, våre kjære seere, at nå er jo Eile, hun er jo fra Australia, men kan utrolig godt norsk. Jeg har født på Sønmøre, bor i Sverige og kan veldig dårlig norsk. Men nå skal vi forsøke å finne ut av dette her, Eli. Og jeg tenker at jeg står slik, så det er bedre at jeg ser gjerne for å se deg. Jeg ser deg så mye uansett. Utrolig gøy at du fikk komme hit til Oase. Det har vært en velsignelse å høre på det. Tusen, tusen takk. Det har vært en glede for meg å få lov til å være her sammen med alle de som er blitt kjent med disse storene her, og lederskap og ny bekjennskap, sånn som det er veldig takknemlig. Så jeg tenker at du bare kan presentere deg litt, Ellie. Fortell litt kort om den historien og reisa. Hvor livet ditt begynte, og hvordan i all sin dag hamna du i Kristiansand? Ja, det er jo egentlig en ganske lang historie, så jeg får prøve å korte det ned litt. Men jeg er født og vokst opp i Australia. 17 år, da jeg ga mitt liv til Jesus.
møtte min mann i, det var vel i 1998 i Australia. Han var der med ungdom i oppdrag i 2,5 år. Møtte han på en ungdomsleir som de arrangerte. Forelsket oss, han tok meg med til Norge. Noe som var ganske utfordrende fra starten, men jeg opplevde veldig Guds trofasthet og Guds ledelse og Guds legedom. Og veldig takknemlig for alt det som han har gitt meg i dette landet, og det som jeg har fått oppleve med han og vandre med han. Så har vi 3 barn sammen, Jakob, Ruben og Anna Grace. 2 av de er i Australia nå, i mitt hjemland, og så er det Anna Grace da som er her. Så ja, så bor vi i Kristiansand, går i Søgne Misjonskirke, veldig fin menighet der vi leder lovsang og får lov til å tjene, ja. Så herlig, for du og mannen din, dere har jo også leder lovsangen her på morgenbønnen, som vi ikke sender på TV. Det stemmer. Så vi har forstått at det også er tjeneste som du og mannen din brenner for. Det stemmer, ja. Det er veldig stort. De siste årene så har vi leder lovsang for Bojoko-lederne i et klasserom på andre siden av veien her. Men akkurat i år så kunne ikke Josef, så da steppet vi inn, og så inviterte vi Bojoko-lederne, barnelederne, til å være med oss. Så det har vært fullt telt hver morgen, og det har vi fått lov til å være på hellig grunn i 45 minutter, og bare være med Jesus i lovsang. Det har vært nydelig. Når jeg satt og hørte på det talte i går formiddag, nå blir det litt grann det. Ja, nå kanskje det blir litt sånn her følelse her, men altså, det var sterkt. Jeg kjente meg igjen i historien din. Jeg har ikke vokst opp i Australia. Jeg har vokst opp på vestkysten i Norge, hamnet i Sverige, og jeg har jo mye nærmere hjem, altså nærmere til mitt foreldrehjem enn du har til Australia. Mm. Men du fortalte litt grann om disse her, og kommet til et land, og begynner å få hjemlengsel, der også mannen din kom og hamnet i en depresjon som varte i 10 år. Ja, ja. Ja, nei, men det var ordentlig tøft også. Når han lengter, så skjønner han at ja, men jeg må være her. Ja. Nå må jeg være den sterke med Guds hjelp, bære familien, forsørge familien. Heldigvis har jeg veldig gode svigerforeldre, som har jo vært en veldig god støtte. Men ja, det var en ordentlig tøff tid med mange tårer, og interessant å kikke gjennom mine dagbøker fra de årene der. Det var mye rop til Gud. Ja. For jeg skriver nemlig alltid når jeg hører på folk. Og da sa du også blant annet dette her, at vi er ulike. Det er det vi, og det vet vi kanskje alle. Og så sa du noe at kalle det er å elske, ikke bare med hånda. Mm. Man kan bli både sliten og trett og lei. Yeah. Og du snakket om troskrise, og du snakket om depresjon, men du snakket også om når Gud kom og møtte deg i denne hjemlengselen, i dette her mørke vintermørket som det kan bli i Norge. Ja. Det gjør Gud virkelig, og det er jeg bare så takknemlig for. Nå har jeg ikke delt i talen min i går, men det var en gang jeg satt i bilen min, og jeg bare gråt og gråt og gråt. Og så kjente jeg bare at den hellige ånden sa at beklager at du må igjennom det her, Ellie. Men jeg er med det. Akkurat det var sånn han delte i min smerte, han var der, ikke sant? Det var, livet er sånn noen ganger, at vi går igjennom utrolig tunge og vanskelige ting, og sånn er det å leve i denne verden. Men Gud er med oss i det, tørker våre tårer, og så leder han oss ut. Og det er jo, det kommer en ny dag. Det kommer gode dager. Det vi blir gjør. Ikke der for alltid. Jeg bruker å tenke det når jeg selv har tunge dager, at jeg tror på en Kristus som lider sammen med oss. Som leder for oss på korset. Og jeg tror at vi kanskje oppfattet det litt feil, at å komme til Jesus skulle bety at vi aldri mer skulle ha en dårlig dag. For det er ikke sant. Nei. Men vi har en Gud som lider sammen med oss. Yeah. Og det er noe som bærer. Yeah. Eller hva du har for drømmer nå i alt det her som ligger foran. Barna begynner å bli store, klarer seg selv. Lille, yngste jenta, kanskje fremdeles bo hjemme. Guttene der er ute og reiser i verden. Ja, jenta vår er faktisk, hun går på KVS Lyngdal, så hun bor der på internatskolen. Ja, så hun begynner å bli godt voksen. Så hun er jo, ja, så det hender vi er hjemme alene, ja. Og vi merker at det er en ny sesong i livet.
Så vi driver og spør Gud, liksom, hva nå? Vi jo ikke så gamle, så vi har noen år igjen, og så hva nå, Gud? Og så leder jeg dette senteret for flyktninger og innvandrere, ja. Og det jo mer enn en fulltidsjobb, bare det. Det det, men mitt hjerte også veldig der. Men jeg lengter også å se enda flere komme til Jesus og møte Jesus, og det jo et veldig stort, og noe som jeg får gjort gjennom jobben, men ja, vi får se hvordan Gud leder, men vi åpen for alt det som man har. Jeg tenker på det her senteret som du har vært med å åpne i Kristiansand, da, ikke minst for de som er flyktinger, kommer fra andre land og kanskje behøver det. Tror du også at du har et spesielt hjerte for det, for du vet litt om å komme til et fremmede land? Ja, absolutt. Absolutt. Det er jo et stor del av det som hjertet som Gud har gitt, ikke sant? Det som ligger bak, at jeg vet hvordan det er, og ikke forstår systemet, og føler seg utrygg, ikke kjenner noen, ikke føler at man har familie. Mm. Så det opplever vi virkelig på dette senteret, at vi er som søsken og mødre og bestemødre, og for de som ikke har familie her. Så det er veldig nydelig, hvordan vi deler liv, og feirer bursdager, og invitert i bryllup, og jeg har til og med vært med på en fødsel en gang, sant? Spennende. For deg som trengte den tryggheten. Ja, så spennende. Så det er virkelig et privilegium for lov til å være der og jobbe der. Jeg tenkte på, det står i apostelgjerningen 1:8, at når den hellige ånd kommer over oss, så skal vi få kraft og vittne. Mm. Og da tenker jeg, å få kraft og vittne, da må man jo gjøre seg forstådd. Du snakker fantastisk godt. Altså, det er ikke bare at du snakker norsk, men du snakker jo en skikkelig sørlandsdialekt som skulle vært vanskelig, for eksempel for meg som er vestlending, å lære seg. Har du et språkord, eller kjenner du også at Gud har gitt deg gaver gjennom blant annet den hellige ånd? Ja, jeg tror at Gud har hjulpet meg. Jeg tror det er noe med, liksom, ja, at språkord er musikalsk, folk sier at det hjelper, men jeg føler jo at Gud har hjulpet meg med det. Altså. Jeg synes det var gøy å lære språk, jeg synes det var rimelig lett å lære språk, øvde en del, måtte øve litt på skarre-æren. Det synes jeg var litt utfordrende fra starten. Ja, har du et tips til oss som ikke får det til? Jeg har jo forstått det her. Jeg har jo tilbringt liksom sommerærene mine nede på Sørlandet. Yeah. Vi hadde tante mi i Vennesla, venner i Kristiansand og slekt ute i Søgne. Yeah. Men denne æren har jeg aldri fått til å herme. Og disse her bløde konsonantene. Mm. Ja, nei, jeg har ikke noe tips, det er bare øving. Bare øving. Ja, men du er kjempeflinke. Takk. Jeg tenker på, dere er jo også med i menigheten i Søgne, misjonskirka der. Og jeg tenker litt av oppgavene til deg og til mannen din og som familie. Hvor engasjert er dere i den lokale menigheten, og hvor viktig er den lokale menigheten for deg? Ja, du, vi elsker vår menighet, Søgne Misjonskirke. Det er en nydelig kirke der vi har gått i mange år, og vi har vært aktive på ulike ting. Min mann har vært med i lederskap i en periode. Jeg var ansatt en liten periode i en sånn kontortype administrativ stilling, og nå leder vi jo lovsang minst en gang i måneden der. Så det er veldig nydelig. Og så når det dukker opp andre ting og behov, dugnad og med husgruppe der, og det er som en familie igjen. Det er det jeg kan kjenne, som har min familie i Australia, jo, at vi har behov for familie her. Så det å få lov til å dele liv på godt og vondt, invitere hverandre inn til å be, til å stå sammen, det at man kan bare kontakte de, ikke sant? Nå trenger jeg litt ekstra. På alle plan. Det er bare så verdifullt. Så det er veldig takknemlig for menigheten min. Når jeg forlot Norge, så var jeg ganske unge jente, så at det her med predikant og forkynner, det ble i grunn mest i Sverige, og i Finland også har jeg vært en hel del. Såg jeg da, når jeg var yngre, jeg er jo en del eldre enn du, såg jeg liksom at vi hadde en tradisjon av å plukke opp de unge guttene, og kanskje trene dem i å bli forkynnere. Og jeg begynte å be konkret, for at på den tiden, jeg hadde få kvinnelige forbilder. Så jeg begynte å be til Gud at jeg selv skulle få bli, når jeg ble litt eldre, at jeg kunne få være et forbilde. Men Gud sa, kan du også reise opp de unge kvinnene? Ja, så nydelig. Og jeg har vært så velsignet på garanti. Yeah. Da har jeg hørt og sett dere som er litt yngre forkynner. Og jeg tenker dette her, er du en vant forkynner, eller er det noe som har vokst fram i livet ditt?
Nei, det var, jeg lurer på om det var kanskje en 15 år siden, så var det pastoren som spurte, ja, hva kunne du tenke deg å gjøre? Og så sa jeg, ja, jeg kunne tenkt meg en tale en gang. Jeg kjente liksom det i hjertet mitt, men jeg hadde aldri gjort det før, annet enn delt vitnesbyrde. Så jeg har liksom gått litt sånn stegende, men jeg har ikke gjort det så mye. Kanskje mest på grunn av at livet mitt er så fullt ifra før av. Ja, men kjenner veldig at det er spennende å få lov til å både i forberedelsene kjenne at Gud taler, og at han gir ord, at han gir tanker. Mm. Og når man da stiller fram, ikke sant, så sier man, Gud, dette klarer jeg ikke egentlig meg selv. Kom Hellige Ånd og tal gjennom meg. Og så gjør han det. Det er bare så spennende å få lov til å stå og sammen med Gud, bare være et redskap, være et kar. Slik at han kan gjøre det som han vil. Så jeg synes det er veldig spennende og egentlig veldig gøy å få lov til å tale for kvinnen. Jeg liker å tenke på livet som en vev, altså noe som du vever. Liksom det kommer inn tråder og mønster, og det står i Efeserbrevet at vi skal få gå i gjerninger som er forutbestemt for oss. Og da tenker jeg, Eli, at nå en gång när du kommer till himmelen och så Gud han kommer att visa oss vårt livsmönster, så kommer en liten del av det livsmönster. Det kommer att vara dessa här 10 minuter, 15 minuter här sammans. Säger du vi kommer att ha en liten sån här stjärna där som kommer att glimma i det livsmönster. För jag tänker också då, du kan inte bli född i Australien och växa upp där och sitta och tänka ut. Nej. Allt som Gud ska leda dig till. Nej. Alltså allt det han vever, alla masker han strickar. Mm. Du möter människor, du föres över, alltså från ena sidan på jorden, bokstavligen, till den andra. Är du spänd på hur Gud ska fortsätta att veva livet? Ja, väldigt. Det har varit en spännande resa så långt och jag vet att det är mer. Och jag har faktiskt tänkt på det bildet. Jag var en gång och hört en tale om det sånt. Vev eller sånn tapestry, ikke sant? Og så hvordan vi ikke ser det hele, men Gud lar ting skje. Han bygger oss, ikke sant? Bygger til og med alle de vonde og vanskelige ting. Det fører til, det blir en forberedelse til det neste, og en forberedelse til det neste. Og jeg har blitt overrasket så mange ganger av Gud, sånn positivt på at, oi, så var det det, ikke sant? Og så var det noe nytt. Så jeg elsker dette livet med Gud. Jeg elsker dette livet, leder den Hellige Ånd. Det som jeg sa i går da jeg talte, det er han som er livet. Mer enn alt det fine vi kan selv finne på å fylle livene våre med, er det å følge den Hellige Ånds ledelse. Det er ikke noe annet som kan sammenlignes med det. Jeg husker når jeg hørte på Reinar Bonke en gang i tida, han er jo hjemme hos Jesus nå, så fortalte han var en liten gutt, så sprang han i trappa i huset sitt der som han bodde. Og så skriver han, så sa han det omtrent sånn som du, at by the doorway there were a tapestry, og så hengte hva det heter på norsk, bonad ser vi i Sverige, altså dette vevde teppet hengde der. Og så sa han at han stoppet opp, han snakket jo tysk på den tiden, for det var jo modersmålet. Og så stoppet han opp, og så stod han og tenkte på, som liten gutt altså, hvilken tråd, hvilket mønster har du for livet mitt, Gud? Der begynte det å vokse frem at Gud kanskje kalte han. Som liten gutt. Wow. Og det begynte med at han så. Wow. Og jeg tror kanskje det var også der jeg fikk det her fantastisk. Når han døde, så skrev jeg på den minne boksida om han at nå vet vi hvordan mønster i livet hans ble. Eller, så utrolig godt å få ha det her. Takk. Du har mannen med her på konferansen, ja? Det er han, og det må jeg bare si at vi står sammen i liv og i tjeneste, og han er en vanvittig god støtte for meg, og ja, så han er min helt og min tippe. Ja. Og dere kommer å fortsette å lede lovsangen helt til stevne over her. Gud velsigne deg på ferie videre, utrolig, du er gave til Norge. Vi har en fedrelandssang. Når Kristi lys kom til Norge, så er det en som har skrevet en fedrelandssang, at du sendte ditt ord til Norges land og ljus over landet strømde. Men jeg vil også si at Gud han sendte Ellie til Norges land og lys over landet strømmet. Gud velsigne deg. Tusen takk og i like måte.
Då vill vi bara önska dere alle sammen en god dag videre. Det kommer å være mye godt på Kanal 10, og klokka 19:30 i kveld er vi tilbake i direktsending. Velkommen da, og da skal vi høre på Mette Elinor Boye. Og klokka 19:30 i kveld blir direktkonsert med Petra. Se frem imot en god dag. Kos dere. Spis jordbær og is. Vi fortsetter. Vi er på spor av vekkelse i den enkeltes liv, for det er jo det det handler om, at du og jeg... Når vi får et møte med Gud, så blir det uttrykt på en eller annen måte. Her sitter jeg med navnet ditt her. Hanne Cecilie. Mm. Barbro. Hanne Cecilie og Barbro. Dere er jo her nå på Oase. Velger å bruke litt ferie her nede på et kristent stevne. Og vi er litt på sporet. Vi snakker om vekkelse. Vi lengter etter å se mer vekkelse i landet vårt. Men hvordan ser det ut i den enkeltes liv? Hvordan ser det ut i ditt liv? Altså for meg så er det veldig viktig. Det er noe jeg gleder meg til å komme hit på Oase. For før jeg var yngre så var jeg ofte med på noen sånne møter sånn som det her, men jeg har savnet det. Vi bor jo nærme, men på grunn av vær og sånn så har det ikke blitt så mye båtturer, så nå er jeg liksom veldig klar for å få påfyll av Den hellige ånd. Og så har det vært mye snakk om vekkelse i landet her, og ikke bare i Amerika og sånn nå. Men jeg ønsker veldig også kanskje være også med på oss, både få påfyll selv og så kunne... Se mer andre og med Jesu øynene, og så få fylle på litt hos andre også. Så, ja. Ja, for da blir det blir et resultat av det du får her, kan du være med å gi ut til andre. Ja, det er det jeg ønsker. Så det er kjempefine møter, og vi har kjøpt oss til med bånd her, så nå skal vi være med på det som så mye vi rekker. Veldig bra, Barbro. Hvordan ser du ut i ditt liv? Ja, det er veldig gøy å være her. Jeg har ikke vært her veldig mange ganger. Men fantastisk, og som du sier, vi trenger vekkelse. Ja, vi trenger fornyelse på en måte av alt, for ellers vil vi ikke klare oss. Sånn tenker jeg. Mm. I går så var det snakk om at Jesus, Gud, han er her nå. Hva betyr det for deg at han er her nå? Altså, det er veldig stort da. Det er større enn jeg kan fatte. Men jeg merker at Jesus er med meg i oppturer og nedturer i livet. Og jeg er så glad for at nåden er ny hver dag, for jeg lever i Guds nåde. Og sånn som i dag på møte, så ble det, nå har ikke jeg tungetale enda derpå, eller det er en utvikling. Men det er det at jeg ønsker bare mer og mer av Guds nærhet, og så spre det, gi kjærlighet til mennesker og... Ja, det med at Jesus må hjelpe meg også, at jeg treffer på dem jeg skal, og at vi kan vokse sammen, rett og slett. Mm. Og der er det som sier, du hungrer og tørster, det er en lengsel etter mer, det er vel en nøkkel? Ja, det er det, virkelig. Så nå har jeg muligheten til å få liksom ordentlig påfyll her også, det trenger jeg inderlig. Ja. Og så mye at det kan øse ut i andre. Ja. Etter en sangen, sporet av noe stort. Ja. Ja. Så på sporet, altså en mer vekkelse i ens eget liv. Ja. Hva betyr det for deg, Barbro, at Gud er her nå? Det er jo klart, nå tenker jeg litt sånn, for hvis han hadde vært her nå, altså sånn som han snakket opp møte om kjærligheten, at jeg var elsket uansett på en måte. Og det er jo klart at da vil jeg også kunne våge å ta til meg når jeg ikke gjør noe greit. Og det er viktig for meg, at vi må klare å ta inn på oss det som kristenfolk. At det er så mange ting som vi trenger å omvende oss ifra, og bli fornyet. Og det tør vi når vi elsker. Ikke hvis ikke. Nei. Det tenker jeg. Mm. Og nettopp det budskapet som er inne på nå, om at vi er elsket, vi kan lese det og tenke, ja, men å få det derifra og ned. Har du en opplevelse av å få den oppenbaringen på det? Ja, jeg føler det at vi er jo sammensatt av plusser og minuser i livet våre. Og jeg lever veldig i, det er liksom nådens tid for meg på en måte. Mm. Og så det er så flott liksom at hele tiden så er nåden større. Der synden er stor, er nåden enda større. Altid så er liksom nåden enda større. Så det er bare, det er amen. Det er, ja. Og jeg tenker det, for du, som du var inne på dette, at vi er elsket og akseptert. Og det er vel det som skiller... Livet med Gud fra andre religioner, der må du gjøre så mye for å bli akseptert. Men her er vi akseptert, utenfor der så springer gjerningene. Har du fått det ned i hjertet ditt, Barbro? Jeg tror at det er på vei. Jeg jobber med det i noen år med å få det ned. Men det er kjempeviktig. Mm. Takk skal dere ha begge to, og må dere ha en fantastisk uke her på Oase, og bare oppleve enda mer av Gud. Tusen takk. Ja. Lige måte. Ja.